Jeg vil nå gå gjennom en av de mest fascinerende og spennende profetier i verdenshistorien. Umiddelbart høres det kanskje ikke så spennende ut i Israels misgjerningsår, men gjennom dette viser Herren at han har en finger med i rom og tid, og det er han som styrer både jord og himmels baner. Uansett hvem som regjerer, så er det Herren som styrer begivenhetenes gang i den retning han vil. Vi lever i en tid hvor vi får se en utrolig profeti gå i oppfyllelse. Jeg håper at du vil finne dette interessant, og mange av de bildene som jeg har brukt i presentasjonen, de har jeg klippet og limt fra internett. Altså, hele 14 ganger i Esekiels profeti så står ordene år, måne og dag sammen i ett enkelt vers til et spesifisert tidspunkt i historien. De versene begynner på Esekiel 1:1 og Esekiel 41. Det ser ut som at Gud vil at vi skal vite hvilket tidspunkt i historien at noen spesifikke hendelser skjedde. Tider og varigheter er fremtredende i Esekiels skriverier, og på den måten så blir historiske datoer i skriften markører som vi kan måle fremtidige hendelser mot. Gud inkluderte ikke noen uttalelse eller noe faktum i sitt ord, bare for å fylle en side eller gi oss en bibel som etterlater en haug med spørsmål. Alt står der for en grunn. I Esekiel 4:1-8 så gir Gud Esekiel spesifikke instruksjoner å ligge på den ene siden og deretter en annen for et gitt antall dager, og til sammen 430 dager. Hver av disse dagene representerer ett år med Guds straff på Israel og Judea for sin ulydighet. Jeg kommer til å gjenta meg selv noen ganger når vi går igjennom tema for å prøve å få ting til å feste seg litt. Men det er altså utrolig interessant å se at Gud i Esekiel har satt noen tidsmessige markører som vi kan regne oss ut ifra. Jeg tror at det har Gud gjort med vilje. Esekiel var en av Guds profeter som fremdeles bodde i Israel etter at store deler av befolkningen var blitt bortført til Babylon. Esekiel skulle ligge på den ene siden, som sagt, 390 dager, og deretter på den andre i 40 dager. Hver dag symboliserte et år med Guds straff på Israel og Judea for sin misgjerning. Esekiel 4, vers 5 og 6. Dette var Guds straff for Israels manglende evne til å adlyde og respektere Guds bud. Lengden av straffen ble bestemt av hvor lenge Israel hadde ignorert Guds bud. Av den tiden som Esekiel ble bedt om å gjøre dette, så var Israel og Judea allerede erobret av babylonerne. Det var øde, og det var i stor grad tatt i fangenskap og ført bort til Babylon. Den som vi kan si håndhevet Guds rettferdighet, var Nebukadnesar, den babylonske herskeren som erobret Israel og senere ødela Jerusalem. Babylon ligger jo i dagens Irak. Det er utrolig interessant å se hvordan Esekiel fikk disse sannheter, kan du si, åpenbart. Og det er disse hendelser som starter klokka på Israels straff, og som også styrer vår tidshusholdning. Dette har tråder som går langt inn i vår tid. Esekiels 430 år, altså følgende representerer straff for misgjerning. Israel var jo delt i to, og det hebraiske folkeslag var delt i to. Og det ene området ble kalt for Israel, og det andre Judea. Og vi ser at Israel fikk 390 dager. I Esekiel 4, vers 5. Og Judea fikk 40 dager, vers 6. Derfor så skulle han altså ligge på
hver sin side i så mange dager. Og total straff for det hebraiske folkeslag utgjorde 430 dager. Hver dag skulle representere ett år, står vers 6. Det babylonske fangenskapet står klart i 70 år. Fra 606 til 561 ble Sørriket invadert av babylonerne, og store deler av befolkningen måtte ut i en 70-årig langflyktighet. Da 70 år ble avsonet i Babylon, er det fortsatt 360 år som tilsynelatende ser ut til ikke å passe i noen bestemt tid av historien. Du kan si det er viktig å tenke på dette her. Altså Israel, de ble bortført av Nebukadnesar, og de sonet faktisk de første 70 årene av den 430 år lange dommen som de hadde fått. Den sonet de altså i Babylon. Det er oppsiktsvekkende å tenke på at Esekiel på dette tidspunktet, han levde jo i denne tiden, og han skriver om forhold som har, skal vi si, tråder langt inn i vår tid. Og disse 360 år som til synelatende nå ser ut til å ikke passe inn noen steder, hvor blir så de av? Så det skal vi se litt nærmere på, hva som skjedde med de resterende 360 årene. Det er viktig at vi holder tunga rett i munnen når vi går igjennom disse tingene, for det er klart det ligger ikke opp i dagen, men altså, det babylonske fangenskapet var ifølge Bibelen delvis på grunn av at Israel ikke hadde holdt sabbaten. Her var Israel i 70 år, så landet skulle få hvile og Israel sin straff. Men dommen var 430 år, så her mangler det altså 360 år. Israel mangler en del av straffen, og Herren, han hadde advart dem om at hvis de ikke lød hans bud, så ville han bringe en straff som var 7 ganger mer. Tredje Mosebok 26, så ser vi at Herren først lover Israel fred og velsignelse, men om de bryter hans bud, da vil det bli en straff. Han sier altså at han vil straffe Israel syvfoldig om de enda en gang brøt hans bud. Så først en straff, og så, om de fortsetter, en syvfoldig straff. Israel blir altså tidlig advart at dersom de viker unna, får de en straff. Om de fortsetter å synde, vil han gi dem 7 ganger deres straff. Dette er viktige opplysninger som man kanskje ikke uten videre tenker så veldig mye over, men det står der. Dette står i 3. Mosebok 3,18, og dersom I enda ikke lyder meg, da vil jeg tukte eder 7 fold mer for deres synder, sier han. Ok, så hvor bringer dette oss? Det at de sona 70 år og mangler 360, men så fortsetter Israel å synde etter at de har kommet tilbake igjen da fra Babylon. Og da står vi der med altså 360 år ganger 7, som er 2520 år. Og da trenger vi litt enkel og logisk matematikk for å se litt nærmere på dette. Bibelen bruker jo 360 dagers år både i Mosebøkene og i Åpenbaringen. Men likevel synes få å forsøke å bruke litt innsikt til de 2520 år som Esekiel beskriver i kapittel 4. I et forsøk på å forsone de 2520 årene i en 360-dagers år, kan du si, så til vår romerske kalender, så står man overfor et avvik mellom profetiske år og solår. Det tar også med at det julianske år er 11 minutter og 10,46 sekunder lengre enn et gjennomsnittet på et solår. Så i 1572 så ble det erkjent at det var en feil. Det fant astronomene ut av. De hadde
Dette hadde da akkumulert 11 dager feilmargin, og justeringer var nødvendig å foreta. Så i den gregorianske reformen som skjedde, så ble det den 4. september erklært 14. september. Og formelen for skuddår ble endret for å justere klokka korrekt. Dermed kan vi si er 2520-360 dagers år, som er profetiske år da, som inneholder 907.200 dager, regnskapsført på vår nåværende kalender som 2483 år, 9 måneder og 21 dager. Merk da disse tallene, for det blir spennende nå. Det er egentlig et enkelt regnestykke, og det blir utrolig interessant å se hva som skjer når vi graver litt dypere i dette. Man kan jo nesten smile litt når man ser hvordan Gud i sin visdom har fått alt til å stemme. Hvis vi kikker litt på matrisen, hvis vi kaller det for Esekiels 430-års matrise, så da kan dere sette, hvis dere ønsker å regne ut dette på egen hånd og sjekke om det stemmer, så kan dere jo bare sette videoen på pause og regne det ut. Men Bibelen opererer da altså med 360 dager i året, som er 2520 år, som er 907.200 dager. Skal vi konvertere det til våre dagers kalender, så må vi bruke sunn fornuft og det regnestykket her. Vi må også huske på at det er noe som heter år null. Det kommer jeg tilbake til etterpå. Men konverterer vi de 2520 årene i et 360 dagers år over til vår 365 dagers årskalender, så får vi altså 2483 år pluss 9 måneder og 21 dager. Akkurat dette er et lite poeng, fordi at vi vet gjennom andre historiske kilder at det hebraiske folket utvandret jo fra Babylon når kong Kyrios var det han het, fikk makten. Så fikk de lov å vandre ut og reise tilbake igjen til Israel. Og det vet man at det skjedde på sommeren, men så vidt jeg vet, så vet vi ikke helt nøyaktig når. Men det kan jo ha vært i juli, og det kan jo stemme bra. Vi skal se litt nærmere på disse tingene. Altså, det er viktig at vi går litt tilbake og ser på den første bortføringen. Altså, de første 70 årene av de 430 årene som de var blitt dømt, altså nasjonen Israel, til å være i trelldom. De følgende historiske begivenhetene finner sted, altså i 625 før Kristus. Da mister Israel land og får sin befolkning redusert. Kong Nebukadnesars første invasjon. Og da blir noe av befolkningen bortført. Disse tingene og små detaljene her, de er egentlig litt viktige. Man skulle kanskje tro det ikke var så viktig, men det skal dere få se senere hvorfor det er viktig. Den andre invasjonen skjer 8 år senere, på den tiden Nebukadnesar innsetter Sedekia som konge over Judea. 11 år senere så blir Israel for det meste i sin helhet bortført og går inn i fangenskap i Babylon, og landet får sine 70 år i hvile for sabbater som de da ikke holdt. I år 587 så er det ødeleggelsen av Jerusalem. Og da endelig i 536 før Kristus, da Kyros ble utstedt til konge, så fikk hebreerne, altså Israels folk, lov å vende hjem fra Babylon. Og vi kan si disse historiske hendelsene her, det er jo da starten da, av de 70 år i trelldom i Babylon.
Og her har vi, her kan vi si at Israel avsoner faktisk disse første år ganske så direkte etter Ezekiels profeti. Men så er det jo da noen som spør, hvordan vet vi hva som skjedde når? Og da har Gud i sin store visdom sørget for flere historiske kilder til viktige begivenheter i historien. Den eksakte dagen da Jojakin ble tatt til fange er angitt i den babylonske krønike, i tillegg til Bibelen. Det er som en kort frase på leirtavler som man da har funnet i Irak da, av hva som skjedde i hvert år av de babylonske kongers regjeringstid. Nebukadnesar i sitt syvende år, han kringsatte byen i Judea, og på den andre dagen i måneden Adar fanget han innbyggerne i byen og tok der kongen til fange. Babylons konge gjorde så Sidikaja, se andre kongebok 24-17, til konge. Datoen som er nevnt tilsvarer lørdag 10. mars 597 før Kristus på vår kalender. Årene med Nebukadnesars regjeringstid er godt dokumentert av babylonske astronomiske observasjoner, noe som gir absolutte ankerdatoer som bekrefter år, og som i tillegg er akseptert av historiske kilder. I dette tilfellet er Bibelen også vitne til den eksakte dagen, fordi den registrerer at han ble tatt ved årsskiftet, se 2. krønike 36.10, på Judea-kalenderen. På Judea-kalenderen vil samme dag bli kalt Nisan, den første dagen i året. Dermed har vi en forankring til to kalendere fra to nasjoner som er unisone om den spesifikke dagen, kan vi si. Og det er nok viktig at Gud på et tidspunkt i historien har etterlatt en slik markør i, hva skal vi si, i historien. Og personlig så tror jeg det er fordi at han vil gjøre de vises visdom til skamme. Han vil vise at han er Herre, og han er Gud, og han bestemmer over tid og rom. Så dette vet man når skjedde. Og da blir det jo interessant å se Ezekiels profetier i lys av den viten. Det er noen viktige årstall. Det er sikkert mange flere, men vi nevner noen. Altså 606 før Kristus. Da mister Israel sin uavhengighet og blir som nasjon bortført til Babylon, men Jerusalem blir spart. Og da ser vi at 2483 år pluss ett år senere, det gir da 1878. Og i 1878 så ble forbud mot at jøder kunne kjøpe land i området opphevet. Og det skal jo sies at tar du disse 360 år og gange med 7, så får du altså disse tallene som jeg sa i stad. Og da er det jo interessant å se hvor bra det treffer på historiske begivenheter i moderne tid kontra oldtid. Og så kan vi jo fortsette. Ødeleggelsen av Jerusalem i 587, 1897, den politiske sionismen blir grunnlagt, 536, kong Kyros lot jødene vende hjem igjen, og da 1948, 14. mai, proklamerte David Ben-Gurion staten Israel. På dagen, altså så mange år og så mange måneder etter at hebreerne forlot Babylon. Dette er spennende, for man vet at de forlot dem på sommeren, så det kan jo tilsvare at de forlot Babylon da i juli måned. Her ser du noen andre fascinerende sammenhenger som er satt opp litt skjematisk. Hvis vi bare går fort igjennom dette. Her kan du se 625 før Kristus. På toppen der, Israel mister land og får sin befolkning redusert. Så ser du på tabellen under, den er på en måte speilvendt, men likevel utrolig fascinerende.
Så kan vi se i 606, Israel mister sin uavhengighet og blir som nasjon bortført. 1897, i denne perioden Ezekiel sier de skal være i den såkalte diaspora, altså i utlendighet. Den politiske sionismen blir grunnlagt. Så begynner det altså å blomstre opp igjen. Og så kan vi se noen ting som jeg synes er helt utrolig fascinerende. Det er jo når man ser hvordan Israel gradvis ble tømt av Nebukadnesar, så blir det gradvis fylt i moderne tid, i samme tidsintervall. Og jeg tror ikke at det er tilfeldig. Vi kan se, altså, 8 år etter at Israel er etablert, så får vi Suez-krisen. Israel og Egypt kommer i krig, og etter provokasjoner fra Egypt, så med forbud om å la israelske fartøy krysse Suez-kanalen, så går altså israelerne inn i Sinai. 8 år etter 625, så er det den andre invasjonen i Israel i oldtiden. Og så kan du se 11 år senere, seksdagerskrigen. Jordan og Egypt og Syria angriper Israel i 1967 med et uttalt mål å utslette Israel. Men i stedet så vinner Israel den krigen mot araberne, slår dem tilbake, og her okkuperer de da nye landområder. Og det blir jo da lovlig okkupasjon etter folkeretten. Og ikke det tullet vi hører om i media, at det er okkuperte områder. Det er jo selvfølgelig riktig, men det er lovlig okkupert, for det er tatt i en forsvarskrig. Og da kan vi se 11 år etterpå, ikke sant? 11 år etterpå, 606, Israel mister sin uavhengighet. Så her ser vi tre stepp som går helt hånd i hanske med hverandre, og intervallene er helt like. Det er forunderlig å se. Vi hører jo, Gud er en ordens Gud. Her har dere ett av flere bevis som nettopp viser det. Og jeg tror at, jeg liker den engelske oversetten hvor det står at Gud vil frustrere de intelligentes kunnskap, eller hva skal vi si. Og det her er jo ingen som kan ha noen fornuftig forklaring på. Hvordan kan dette være sånn? Hvordan kan det se sånn ut? Hvordan kan Ezekiels profeti treffe så til de grader inn på historiske begivenheter i oldtiden og i nutiden? Jeg har bare et svar, og det er at Herrens profeter i oldtiden, de var inspirert av den hellige ånd, de var inspirert av Gud selv, og profetiene, de står der den dag i dag, og det står der ikke bare som tamme bokstaver, det står som ildskrift i Bibelen, for at vi skal tro på.